engasjement i Halden. Hvordan blir det? Nei, det blir kjempegøy. Det er alltid gøy å spille på hjemmebane, og det er ikke så ofte vi får lov til det. Så at, håper det kommer litt fans, så skal vi levere våre varer, og håper det blir spennende for publikum også. Og så er det, vi møtte Frankrike som rykket ned, og så er det Ungarn som er et A-lag, og så har vi Slovakia. Hvordan betegner de laget? Nei, jeg synes at den gruppa her er lag som er opp og ned mellom høyeste og vår divisjon. Så at det kommer til å bli jevnt, og alle lagene kan slå alle. Så at det skal bli spennende å se hvem som kan prestere best i denne turneringen. Så er det kanskje en litt annen revansjeliste fra VM oppover i Ungarn nå, eller tappte bittert på sluttet? Ja, det er klart. De skåret i siste minuttene, så det er klart at vi vil slå de igjen. Så er det alltid gode kamper mot Frankrike. Så at det er to lag som vi gjerne vil slå. Ja, nesten på hjemmebane for din del, du som har tilhørlig i Sarpsborg. Ja, det er ganske nærme her i Halden. Jeg er jo her ganske ofte på skolen, går på høyskolen i Halden. Så sånn sett så er det jo litt hjemmebane for meg også, det er det. Og så møter vi sterk motstand, vil du si det? Ja da, det er gode lag vi møter, og vi har nok sjanse til å ta dem. Vi skal vise dem hvor skapet skal stå. Ungarn er jo først i morgen, men og det er jo lag som slo oss i fjor, rykket opp i den øverste divisjon. Hvordan ser du på det da? Nei, jeg synes vi har vært gode mot Ungarn i egentlig alle kampene vi har spilt. Vi var veldig nærme i VM med å slå dem, og så ble det mål de siste sekundene som gjorde at de vant. Ellers så kunne jo vi fint ha rykket opp ved å ha vunnet den matchen. Så jeg tror vi skal ha gode muligheter i morgen mot Ungarn. Du ser jo laget som er tatt ut her. Hvordan betegner du det laget som er på isen i dag? Jeg synes vi er en hardtjobbende gjeng som har mye å by på, alle mann. Det er bra nivå, og alle er veldig ivrige og flinke til å lytte og komme med spørsmål. Og, ja, så vi har en bra tropp. Hjemmebane, hvordan er det? Jo, men det er artig det. Jeg har alltid hatt en liten drøm om å spille på hjemmebane her i Halden. Hvor jeg er født og oppvokst og har spilt helt siden jeg var liten jente. Og spilte helt til jeg flyttet til Sverige, så det er gøy. Jeg husker jeg satt på tribuna og tittet på Madeleine Høge Hansen. Liksom, og det var da drømmen startet om at jeg spiller på hjemmebane. Det er noe jeg også har lyst til. For Norge. Stor kontrast, og du var i Stockholm og i HV for noen dager siden, og så kom du hit til Halden. Det er store kontraster egentlig? Ja, det er jo store kontraster å spille internasjonalt sammenlignet med i Sverige også, hvor man møter mange toppspillere fra ulike landslag. Så store kontraster både i spill og arenaer. Mm. Du puttet mot Ungarn i VM. Blir det nytt mål i morgen, tror jeg? Jeg skåret og var heldig og satt en puck mot Ungarn i VM, men vi får se om det kommer noe i morgen. Hvor bittert var etappen? For skåret nå var ett minutt igjen, og det var kanskje det som gjorde at vi ikke rykket opp? Vi hadde jo fire andre matcher også i VM som vi kunne ha. Vi spilte blant annet siste matchen mot Danmark, hvor vi kunne ha tatt, hadde vi bare tatt et poeng der, så hadde det rukket det også. Men det er klart, det er jo litt surt da, når det var ett minutt igjen bare mot Ungarn, og vi klarte ikke å holde den. Så det er veldig surt da, at det bristet på ett minutt liksom. Og hadde vi tatt det ene poenget bare, så hadde det rukket. Men dessverre så ble det ikke sånn. Det er deilig kanskje å prøve å få en ordentlig revansje her i Halden da. Ja, det er klart det. De har jo drykket opp, så det er klart at vi har lyst til å gjøre en bra match mot dem nå før de møter tøff motstand i VM. Så det skal vi gjøre alt for å gi en bra match til både publikum og for oss.